Så ska vi filma video. Det blir bra. Det här blir sykt. Ja, bare gjør det dere ber meg å gjøre det. Der holdningen for dagen. At vi prøver å være så strukturert som det går an når vi skal lage masse kaos innan. Så at, jeg tror nok det er kulere hvis man sier at nå skal vi kjøre rundt og bakgrunn, og så kjører vi alle antrekk og alt. Den kan jo brukes hvis vi... Der er bare overkropp, det er helt rått. Ja. Satan, det er crazy shit. Ja, mamma, jeg tar slut. Det er så langt det går. Ja, det er jo Jeg kan ha på sånn 50 grader. Yeah! Ja! Samtidig gjør det ikke noe at det er litt skygga. For skygga gjør at du vet. Prøv å komme litt nærmere, har du bra? Kommer litt i klovnemodus. Ja, altså, litt bak, litt der, ja. Det er jævlig bra. Det er helt sykt. Det ser kongen ut. Og det var en nøyde på. Og det er nå. Ta vi rundt. Alright. Nå er ikke bare bak. Vola, jeg er bare å sove. Har du troa på meg nå? Veldig. Ok. En runde til. Er vi klar? Ja. Jeg trykker play. 1, 2, 3. Sant, det blir bra. Så på en skala fra 1 til 10, hvor teit ser ut med kapsen egentlig? Ja, 10. Ja. Skibidi-bidi-bidi-bidi-bow, skibidi-bidi-bidi-bow.